Jeg har egentlig hatt flere lærere jeg som har gjort et utslettelig inntrykk. Den aller første var egentlig min første pianolærer, altså min første musikklærer, som jeg fikk inn i en slags sånn musikalsk barnehave da jeg var 4 år. Hun lærte meg noter før jeg lærte å lese, og introduserte meg for eksempel for farvekritt, noe jeg fortsatt har et ganske emosjonelt forhold til enda. Hun het Anita Vågene, og jeg hadde henne som spillelærer frem til jeg var 12, tenker jeg. Og hun gjorde alt til en fest, så jeg tror uansett hva hun hadde undervist meg i, så ville jeg elsket det. Jeg elsket min første klasseforstander, altså det menneske jeg møtte første skoledag i første klasse. Hun het Venke, eller frøken da kalte vi jo henne. Og hun var det peneste jeg noen gang har sett. Altså hun var fullt på høyde med en hallodame, som var det peneste jeg visste om. Vi sto oppstilt første skoledag og liksom lurte på hvem er det som blir min lærer. Det var sånn den gangen. Og så fikk jeg henne, og jeg tenkte, nå kommer jeg til himmelen. Og jeg hadde henne i 3 år, og hun viste seg å være like pen inni som hun var utenpå. Så henne husker jeg med glede. Jeg husker vi lagde smør. Det er sånne ting som du husker som barn. Altså, du husker ikke nødvendigvis den dagen du lærte G og sånn, men du husker den dagen hun hadde med seg et stort norgesglass med fløte, og alle fikk riste, og så lagde vi smør, og så spiste vi smør og kjeks, og noe pålegg som hun hadde sikkert betalt privat. Jeg mener at alt kompetent lærer og barnehagepersonell bør bæres på armene og sys puter under, og sånn at de beholder den begeistringen som gjør at barn får lyst til å lære. Så jeg ønsker at de befris for all form for kjip rapportering og endeløs møtevirksomhet, og får lov til å bruke tid og evner og kapasitet på å undervise.